Ok, her kommer en ny video. I dag skal vi ta en hel skje med bare kanel! Med kanel! Ok, jeg skal bare vise dere. Dette her skjer det, men det går ikke. Nå skal vi fylle opp tegnet her. Håper dette her blir ekkelt på noe. Hvilke håp? Ja. Når vi trodde, jeg tror i hvert fall ikke dette her kommer til å bli sånn veldig ekkelt. Det er nok veldig lang tid å få. Jeg føler at jeg har smaken i meg. Jeg vet ikke helt om det kommer til å bli så ekkelt. Derfor. Klar, ferdig. Make a bad man see no one.